Nå er vi klar til å tegne den første biten som vi skal presse. Når vi starter opp programmet, så ligger det bestandig ei horisontal linje som er 20 millimeter. Det Vi kan gjøre, vi kan tegne den figuren vi nå ønsker å gjøre. Da trykker vi bare på skjermen, og vi får tegna opp en figur. For å få å gi den eksakte mål trykker vi på figuren og får lagt inn her. Så Denne skal være 40 millimeter, Så skriver vi det og trykker på OK. Så ser vi at tegninga endrer seg på skjermen. Den myten her ble, når vi grovtegna, 41,434. Den skulle jo på vår tegning være 50. Så ender den opp i en minus 90 graders vinkel. Den første linja den endte opp i en pluss full 90 graders vinkel. Den siste biten ønsker vi skal være 60 mm. En enkel profil med to knekker. For å se om maskinen klarer å få til det her med det verktøyet vi har montert, så trykker vi på Calculate og for å gå over i simuleringsmodus. Så ser vi det er to knekker. To sånne streker på plata. Vi trykker på Optimize og ser at Kompar en ny meny. Nå, nå har han da knekt seg gjennom plata. Nå ser jeg at dette her er praktisk mulig med det utstyret som er. Vi kan trykke på simulate. Da ser vi at plata ligger her, mot anlegget bak. Trykk på continue. Presser første knekken. Trykker på continue igjen. Så ser vi at da må vi snu plata. Den knekken vi har, må stå fram mot oss, peke nedover. Den er klar til den siste knekken. Da har vi kjørt simuleringa. Continue og trykk på Confirm. Da er biten her klar til å knekkes.